Hei og velkommen til videoblogg. Jeg tenkte å ha en liten videoblogg fordi at jeg ikke orker å skrive. Jeg kan jo fortelle litt om dagen i dag. I sånn 11-tida til 2-tida så skjedde meg utrolig mye. Så fikk jeg besøk av en som heter Ingvild. Og hun har en blogg som, hvis dere klikker inn på det her, så kommer dere til den. Og vi fant på litt av hvert. Først så visste de jo ikke veien til huset mitt, så jeg gikk ned på Bunnpris og fulgte opp. Så hoppet vi litt på trampolina og snakket der. Det var vi kanskje en liten halvtime, eller litt mer kanskje. Og så gikk vi inn og så på videoer, for det ble litt kaldt ut. Så fikk vi oss kanelsnur. Og så ja, så gikk vi opp, og så visste jeg å klippe fra Idol. Så det var så begynte jeg å spise, men hun skulle ikke ha mat fordi at hun var hjem. Eller hun skulle hjem og spise mat der, så følte jeg jo for en time siden, to timer siden kanskje, så følte jeg bort på Bunnpris, og så ble jeg hentet, og så kjøpte jeg meg en toppris, og så gikk jeg opp igjen, så jeg litt av hver gang vi møtes, og så, ja. Nå sitter jeg bare innenfor rommet mitt, og slapper av. Skal snart legge meg. Jeg har egentlig ikke så mye mer å fortelle fra dagen min. Da håper dere blir fornøyd med videobloggen, og så snakkes vi. Ha det! Hey.